Kan du stoppe å danse? Der har vi melketikken. Da har du melketikken. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Fortnite. I dag så er det Hide and Seek. Og vi har hatt noen hyggelige personer som skal teste mappet. Det er svart TV. Man har melkebutikken, Peace Vestli og Ping Kass 365. De skal få en shoutout. Melkebutikken skal få en shoutout. Og jeg er Peace Vestli. Vestli melder om gaming. Han heter Pinkas365 på YouTube. Sjekk de ut. Lykke til. Jeg ønsker deg lykke til. Nå skal de her guttene her gjemme seg rundt på en mappe. Hvis de blir oppdaget, så dør de dessverre. Da er det da over og end. Så hvem er det siste personen som klarer å gjemme seg best? 10 sekunder, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Nå håper jeg dere har gjemt dere veldig bra. Jeg skal ta og plukke opp godsaker i en kiste. Da begynner jeg å gå gjennom alt de husene her først. Skal vi se, her var det ingen i hvert fall. Det var smart sted, men er det bra nok sted til at jeg finner dere? Det er et godt spørsmål. Pop! Nei, det var ingen her. Ok, vi går inn her. Pop! Åh. Pop! Ok da. Ok, alle står helt stille nå. Dere skal få danse i 5 sekunder fra nå. Da er jeg ganske langt unna her, ja. Da er det garantert i dette området her. Ja, nei, det kan ikke vært der, for da har jeg hørt den. Skal vi ta... Åh! Var det... Åh! Der. Tjekkabom! Nei, åh, ikke... Åh, jeg håpet det var noe som var inne her da. Åh, det var triste saker. Faller du ut av mappet, så er du dev. Åh, jeg hørte noen! Det er noen i den der. Nå er det sånn... Ja, det er noen som... Hvis du har hoppet ned for mappet, så er du ute av gamet. Var det deg, melkebutikken? Da kan du stoppe å danse. Der har vi melkebutikken. Stakkare melkebutikken. Jeg skal ta og... Ok, skal du, den melkebutikken, er det noe du har lyst til å gjøre før du dør? Abonner på melkebutikken, jeg synes synd på deg, vi gjør sånn. Vi har en litt kul lyd når vi skyter. Så da gjør vi sånn. Vi har noen i nærheten her, jeg hørte noen som var i nærheten her. Skal vi ta og... Ja, oi, oi, oi! Der har vi den. Det var svart TV, da har vi tre stykker igjen her. Oi, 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 dette her er spennende her, nå må vi ta fine. Vi tar og går bort. Vi går bort hit, og så skal de få lov å danse snart. Jeg skal ta og si fra. De hører sikkert meg komme her. Jeg gikk kanskje forbi igjen, men jeg leter for det. Ok, dans i 5 sekunder nå. Ok, da kan du stoppe å danse. Og håper jeg danser, for jeg hørte ikke en dame ting her. Da betyr det at... Åh! Jeg hørte noen igjen. De er jo inne her et eller annet sted, altså. Jeg lover dere. Jeg lover seer at de jeg har garantert gått forbi folk her. Ja, vi tar og ser. Nå går vi inn og ser. Nå skal vi ta og si, nå skal vi skremme han. Sjekk av dem! Nei, det var ingen her eller. Ok. Ok, her er jeg drept ene du til sted. Vi går gjennom alle, ser vi. Hvis du er inne her nå, så sliter du skikkelig. For nå kommer Skavishen og jakter. Sånn veldig godt der. Nå løper jeg langt jeg kan inn her. Å, jeg hører noen! Det er noen der! Åh, det er en der. Det er noen der! Se der! Åh! Det er en som prøver å stikke av! Har du lyst til å si noe før du dør? GG, Picasso! Du vann. Dette her var en veldig kjapp testrunde. Dere får skrive i kommentarfeltet om dere vil at, at den som overlever er den som vinner. Eller at den som overlever kan bli drept med vinner. Men han heter Picasso365 på YouTube. Jeg kommer til å linke han nede i beskrivelsen. Og hvis du har lyst til å være med, ta og kommenter nede i kommentarfeltet. Så ønsker jeg dere lykke til.